Det er ikke Le Havre. Det ser ut som Le Havre. Samme grafikken som Le Havre. Og det handler om havn og varer og skip. Men det er noe helt annet. Dette er Bremerhaven. Du skal håndtere logistikk, på en måte. Du får en ordre. La oss si at du skal levere masse varer til en fabrikk. Men de trenger nok varene før om 14 dager. Men ordren har du for det. Så ordren ligger her. Og står i veien på det. Men i tillegg så får du anledning til å legge varer inn på ordrene. Og klargjøre den. Men hvis tiden går ut, det er markert med sånne her klokker. Og du ikke klarer å levere ordren, så får du gjerne straff. Og hvis du klarer å levere ordren, så får du penger, og gjerne kanskje en belønning. Det kommer litt an på ordren. Skipene kommer inn, her. Og de har gjerne med seg varer, så her er det to folk, eller passasjerer. Det er jo sikkert masse folk da, men det som er kult er at alle disse her brikkene, de er unike. Så det er jo det stilige da. Supporten kommer inn med varer, og du kan legge varer eller passasjerer inn her. Det er tydeligvis til å ta deg veldig stor plass, for du kan bare en person per sånn areal eller område. Og så er det et firetall her, som sier at den båten her, den vil reise om fire runder. Så du legger på fire klokker, 1, 2, 3, 4, for å markere den, at den kommer til å dra snart. Du ser kontrakten min her oppe, det er den jeg prøver å pille ut. Den trenger en passasjer, men det er ikke lov til å ta de direkte herfra, altså opp over dit. De må innom her. Så neste runde så kan jeg ta de opp dit. Så går klokkene vekk, sånn. Og de er litt nærmere for å dra. Båten drar med eller uten passasjerer. Hvis ikke jeg klarte å få de over hit, så drar den med passasjerene. Men så kommer det litt sånne underfundige ting. Det er poengene. Si at jeg har det sånn, så skal vi ta og telle poeng. Da ser vi antall stjerner. 2, 4, så er det 6, 7. 7 poeng, sånn. Hvis båtene drar senere, og det er poengtelling på nytt, så teller vi stjernerne. 1. Men den går ikke ned igjen. Nei, vi skal alltid bare det maksimale stjerner jeg har hatt noensinne. Så hvis jeg klarer fort å komme til 20 eller noe annet, det skjer ikke, så blir den der oppe, hele tiden. Og det som er enda kulere, det er at du ganger 20 med antall penger du har. Og det kan bli enorme summer etter hvert. Men, spillet er veldig enkelt. Send en skip, få varene over og inn på kontrakterne og levere dem. Kjempegreit, ingen problem. Det som egentlig er kjernen i spillet her, det er auksjonsrunden. Alle spillere har kort som går fra 1 til 5, som ser sånn ut. Ja, ok, sånn. 1-5. Og du byr blindt. Det vil si at jeg har da muligheten til å by på, la oss si jeg har lyst på å ha det skipet her, så jeg legger et kort der. Det kortet kommer 1, 2, 3, 4 eller 5. Og så er det opp til andre å se om de har lyst på det skipet de også, og om de har lyst til å bruke høyere verdier. Jeg aner ikke hva de har spilt. Jeg vet kun hva jeg selv har spilt. Og i tillegg da, så kan jeg si at ja, vi forsterker det. Vi gjør sånn. Legger til et sånn senere. Du legger ett kort per tur, og så må du hele tiden følge med på hverandre, hva du tror de skal ha, og sånt da. Og så ser vi til slutt hvem som har vunnet. Og prosessen er veldig enkelt. Det står markert med tall, hvilken rekkefølge ting skjer i. Så jeg begynner her på det, i byen, og så går vi her til båthavna, og så går vi her til kontraktene. Og så etterpå så går vi til eget brett, og bare følger instruksjonene. Det er veldig, veldig enkelt å gjøre. Men selve spillet er altså auksjonsdelen, og det er å prøve å outsmarte de andre. Rekkefølgen her bestemmes også. Så her kan du også legge kort for å endre rekkefølgen, hvis ikke så endres ikke. Du kan endre verdien på varene. Du kan liksom endre kuller da. Du kan jo faktisk erstatte dårlige kort som du har på hånd med sterkere for det. Her er 1-5. Og her så er det da 5-5-6-7-8-8-9 eller noe som du kan erstatte dine kort med. Så du får sinnssykt gode verdier her etter hvert. Men andre spillere kan også gjøre det. Og du bruker veldig mye ressurser på å gjøre akkurat det. Så kanskje du vil heller ha en båt i stedet for å ha en kort, hvem vet. Og så er det bygninger som også har egenskaper også. Det er en del ting å tenke på, men spillet er veldig enkelt, og kjernen er altså det her. Men det er ikke så mye mer enn det. Og dette er et eurospill. Eurospill, der har du kuber. Alt er kuber. Men i det spillet her så har jeg valgt å ikke bruke kuber når det er kuber. Du skal ha et bilde av kuber på paprikken. Det er helt trist. Men spillet var ikke i et fast antall runder. Antall runder bestemmer seg denne her.
Nå går rundemarkøren, eller skipet da, et takk videre, og så skjer det en hendelse etterpå. Defamation. Neste runde så vil båten gå to hakk, og så kommer det en ny hendelse her. Foundation. Og så videre og så videre. Så hver runde vil være helt unik, vi går ikke gjennom alle sammen. Eller du kan spille short game, da er det ingen hendelse som skjer, og det er alltid to hakk videre. Så vet du nøyaktig hvor lang tid spillet tar. Bremhaven ser veldig flott ut. Det er jo Lookout-spillet som har lagd det, de har også kaverner blant annet, og de har fantastiske komponenter. Spillet er litt sånn rart, synes jeg. Mekanismen er grei nok. Du har en sånn tidspress på det, og så må du helt time at du kommer i mål. Som regel så er det ikke så stort problem å få det til, fordi alle spillene ser jo hele tiden hva de andre ønsker å få. Og da kan du legge opp en plan på det, og håpe at det kommer et skip, og mest sannsynlig så kommer et skip som du trenger, eller kontakt som du trenger før tida går ut. Og bygningene er veldig tilfeldige, altså, de ligger jo åpent, men du vet jo aldri hva du får. Og priserne, at du kan endre på det, det er liksom mye rare ting som skjer i spillet, sånn rett mekanisk. Jeg vet ikke helt, det er jo for så vidt interessant, men det er ikke noe sånn veldig spennende. I tillegg så blir spillet veldig sånn repetitivt. Du gjør det samme om igjen, og om igjen, og om igjen. Legger ut kortfunksjoner, får kort og får det inn, og så venter du på neste runde. Så det er ikke så mye, jeg føler aldri jeg trenger å spille det igjen for så vidt. Du kan spille alene også, det finnes en egen modus for det. Jeg prøvde det også, og jeg klarte det helt uten problem med, ifølge den der scoringen på slutten av regelheftet, så hadde jeg tre ganger mer enn det som var maks. Altså, det som var bra. Så poengene her er veldig, veldig tilfeldig. Hvis du har banken spesielt og klarer å få tidlig innskudd på den, så får du masse, masse renter, som gir deg veldig mange poeng i slutten av spillet. Og hvis du klarer å få mange stjerner opp samtidig, så har du helt overtaket, overleget overtak. Penger multiplisert med stjerner, veldig mange poeng, og vanskelig å følge med på hvem som gjør det best, sånn sett. Men det er jo et ok spill. Jeg vil ikke gå noe særlig lenger enn det. Det som er gøy, det er jo den der skjulte budrunden, og prøve å være smartere enn de andre, og ja, og bløffe litt annet noe. Det er liksom det som er gøy, men jeg trenger ikke gjøre det 10 ganger, 12 ganger, 16 ganger og så videre. Det trenger jeg ikke. Men spillet er interessant nok. Det er et spill du absolutt bør prøve før du kjøper. Ok, Bremerhaven. Et greit spill, men ikke så mye mer enn det. Oi, jeg ligner litt på han der, jeg.